opplevd rasisme fra politiet. Hun forklarer at politiet holdt vakt ved hennes hjem på grunn av flere trusler fra både muslimer og etniske norske nordmenn. Når hun så praksisen til politiet, ble hun første gang kjent med politiets rasisme. Jeg mener hun har hørt andre snakke om det tidligere, men dette var første gang hun opplevde det helt selv, rett foran øynene, og var selveste beviset til det selv. Hver gang en av muslimene kom til for å gi trusler eller påføre skade, stoppet politibetjentene de, så hadde ikke politiet problemer med å røpe ID til de enkelte. Både navn, kjønn, relasjon og deres religion. Kanskje fordi de var muslimer? Hver gang de etniske norske nordmennene kom for å gi tilsvarende trusler og påføre skade, så var politiet veldig tilbakeholdende med ID til disse og også å stoppe de. Slik at personalia, kjønn, relasjon og religion ikke ble nevnt i det hele tatt. Og dette har foregått over flere måneder. Jeg synes det virker som at politiet har ganske lett på saken, at etikken deres har vært drastisk dårlig de siste månedene. Og de ser mer alvorlig på den ugjerningen dersom en muslim gjør den ugjerningen. Men hvis etniske norske nordmenn gjør slike ugjerninger, eller enda alvorligere ugjerninger, så er det ikke bare slik at de ikke blir stoppet. Men de gjør ikke så veldig mye for å hindre at det skjer igjen. Dette er det nye dystre bildet til politiet som er skremmende å snakke om. Det tendenserer til politibråket i USA, som har vart en del. Og det ser ut til at problemene øker i Norge. Hvordan kan vi øke etikk i profesjonen til politibetjenten, slik at vi får løst dette uten slike fatale død, slik som i USA? Har dere andre noen forslag? For det hadde vært ekstremt kjedelig for Norge hvis politibetjentene mistet tilliten til 5,2 millioner.